en fransk fugl, ass. Fransk fugl. Hallo igjen. Hallo igjen. Der en til. Her Gustav. Gustav, ass. Fugler vil ha Gustav, ass. Ja, det vil. Dere bør lure her nå. Den er fin, altså. Det gikk en styrk, da. Ja, det var en spark. Jeg tror det kjennes ut. Du, altså. Ja. Du, altså. Det er skikkelig luring. Dette er lunsjen sin, Ingrid. Det er bra. Det er god stuff, altså. Veldig god stuff. Det var en god, altså. All right.